Det sånn vi leser I dag I avisen at RSC som lager solceller sliter på grunn av finanskrisen. Vi vet at Think sliter på grunn av finanskrisen, og globalt ser vi at det faktisk nettopp de bedriftene vi trenger mer av, som nå rammes av finanskrisen. De bedriftene vi trenger flere av, de produktene vi trenger flere av for å kutte utslippene og løse klimakrisen, rammes også av finanskrisen. Nå har vi løsningen på bordet som Rune Gerhardsen har presentert. Vi trenger en statsgaranti. Det det enkleste finanskrisevirkemiddelet som hittil har vært framme. Det ikke snakk om å subsidiere for å holde liv I gårsdagens arbeidsplasser. Det ikke snakk om å bruke store deler av statsbudsjettet. Det krever ingen store lovendringer. Det bare å komme I gang nå. Det brevet til Silvia Brustad, så bare si om det at løsningen like enkel som den genial. Fordi vi har bedriftene, vi har etterspørselen, vi kan peke på dem, bilene blir bestilt, men akkurat I det tidsvinduet, fram til de blir produsert, så finnes det ikke noe. Slik at en garantiordning som da trer inn I det øyeblikk bilene bestilt, og så produserer de dem og selger dem, og da får de penger og betaler det tilbake. Det I for seg et velkjent prinsipp. Vi har brukt det før. Bruker det litt I Det GIEK-sammenheng? I GIEK-sammenheng, ja. Og dette jo selvsagt en mye mindre målestokk I denne omgang. Men det altså for å utnytte den veldig spesielle situasjonen vi I nå. Sier til Sylvia at hun kan bli den nye Henry Ford. Ja, det skal jeg gi beskjed om. Og det jo noe med at tida knapp her. Og nå har jo både denne regjeringen og tidligere regjeringer har jo vist at det går an å ha handlekraft når det krise, særlig I finansnæringene. Da handles det veldig, veldig raskt. Og nå det nødvendig at næringsminister og regjering også handler raskt for å berge og sikre videreutvikling av elbilproduksjon. Så det enkle virkemidlet med garantiinstituttet for elektriske kjøretøy, det bør dere nå få ut fingeren og få på plass, slik at det vedtatt av Stortinget før Stortinget tar ferie. Det fullt mulig. Noen jurister til å jobbe kveldsskift I Næringsdepartementet og Justisdepartementet, så har dere opplegget klart. Vi takker jo for alle de gode innspillene vi får. Vi jo opptatt av I disse krisetidene å se på hva slags løsninger og hva slags muligheter kan vi som regjering bidra til for å både ta vare på den kompetansen som og utvikle ny kompetanse. Og miljøkompetanse jo på en måte også viktig, og miljøteknologi viktig for oss. Det jeg vil si det jo at krisepakken som kommet nå, har diskutert hvor stor andel den grønn eller ikke grønn. Og nå har vi sett at EU har hatt en veldig stor grønn andel I sine krisepakker. Og disse pengene, hvis vi støtter elbilindustrien her, så vil jo det være av de grønneste pengene du kan bruke I en sånn situasjon. Så jeg synes du skal lytte til Rune Gerhardsen sitt forslag, og se på det på en måte å kunne da, og som også Erling sier her, og se på noen konkrete forslag som vil hjelpe denne industrien. Og det som også at nå har vi kompetansen. Om 1 til 2 år så kan den kompetansen være på vei bort. Og da, når dette markedet tar av. Så det vil jo ikke hjelpe bare Norge på miljøsiden, men det vil jo kunne hjelpe veldig mange andre land hvis vi greier å støtte denne industrien her. Jo, men vi tar det med oss, og så ser vi hva vi kan gjøre. For det som viktig for oss jo å få tiltak som kan virke raskt. Og ikke sette I gang byråkratiske ordninger som tar veldig lang tid, for vi må skjønne det at det nå en må ha en handling til. Så takk skal dere ha. Nå har også samferdselsministeren skjønt at elbil fremtiden. Hun satser nå på elektrifisering av transportsektoren I Norge. Men kjære Liv Signe Navarsete, det blir ikke mye elektrifisering av bilparken I Norge hvis ikke vi har noen elbiler å elektrifisere den med. Og da det sånn at det her I Norge vi har mulighet til å lage elbiler. Man må ikke gå rundt og tro at GM og Ford og Volkswagen og Toyota står klare til å ta markedet for elbiler. De tviholder på bensin- og dieselbilen. Det kommer de til å fortsette å gjøre. Det nettopp bilprodusenter som Buddy, Think, Tesla og andre elbilprodusenter som de som står rustet til å ta markedsandeler nå som bensin- og dieselbilen om få år må dø. Kjære regjering, vi lover på vegne av Bellona og på vegne av hele miljøbevegelsen, vi lover dere en tung valgkamp hvis ikke dere klarer å få på plass dette uhyre enkle virkemidlet. Takk for meg.